Mitt navn er Oda Sofie Magnussen, og i dag tenkte jeg at jeg skulle gi deg noen tips for hvordan å optimalisere din knebøy. Fordi sannheten er at ingen burde ha en helt lik knebøy. Hvis du liker videoen, husk å trykke på like-knappen under, og abonner på kanalen om du ønsker flere trenings- og kostholdsrelaterte informasjonsvideoer. Stangplassering er det første steget vi skal gå gjennom, og vi skal gå gjennom to forskjellige varianter. Den første er kalt high bar. Dette er en variant hvor du plasserer stangen litt høyere opp på nakken, som de fleste ubevisst begynner med når de begynner med en knebøy. Og denne varianten stiller et høyt krav til forside lår. Som du ser på bildet er man litt mer oppreist i overkroppen enn hva man vil være på den neste stangplasseringen vi skal gå gjennom. Stangplassering nummer to er kalt en low bar. Her plasserer vi stangen lavere ned på kroppen. Og her stiller øvelsen høyt krav til skuldermobilitet. Når det er sagt, kan skuldermobilitet absolutt jobbes med. Dette kan gjøres gjennom dynamisk oppvarming og spesifisitet, hvor du gradvis jobber deg nedover med stangen. Det å sette grepet litt lengre ut kan for mange også hjelpe når du kommer til å klare å plassere stangen lengre ned. Med en lavere stangplassering så blir du nødt til å lene deg mer fremover enn i en high bar, og dermed så blir baksiden av kroppen stilt høyere krav til. De fleste blir også sterkere i en low bar, fordi stangen er nærmere hofteleddet enn hva den ville vært i en high bar. Hvilke varianter som passer deg best kommer hovedsakelig an på skuldermobiliteten din, men det kan også avhenge av hvilke varianter du føler deg sterkest i. Eller er sterkest i, ikke følelig. Neste steg er benstilling. Når det kommer til benstilling, kan man enten stå smalere eller bredere. Beinbredde avhenger av hovedsakelig mobilitet i ankeledd og hofteledd, og ikke minst om du er hoftedominant eller knedominant, som vil si at du er sterkere i hoftemuskulatur eller lårmuskulatur. Et par ting som kan avgjøre om du skal stå bredt eller ikke, er om knærne faller inn. Dette kan skyldes svakhet i den lille delen av setemuskulaturen, stramhet på innside lår, eller at man rett og slett bare ikke er bevisst over problemet. Kjenner du at du ikke klarer å presse knærne ut? Og de faller innover, vil jeg anbefale deg å prøve å stå litt smalere. En smalere posisjon er flott om du har ankelmobilitet til deg, og er sterk i forside lår. Så hvilken variant passer best til deg? Dette finner du rett og slett ut av ved å prøve de forskjellige posisjonene, og hvor du føler deg sterkest. Vi har nå gått gjennom de to største stegene for å forbedre din knebøy og individualisere den, så nå skal jeg gi deg litt små tips og triks for hvordan du kan gjøre den enda hakkende bedre. Tips nummer 1. Buktrykk. Et buktrykk er når du samler masse luft inn i buken, holder pusten og trykker magen ut så hardt du kan. Et buktrykk hjelper med å stabilisere kjernen og skape et større trykk gjennom løftet, som gjør at du kan holde deg mer stabil og løfte tyngre. Tips nummer 3 er stangbane og hofteplassering. Når du gjør en knebøy, så vil du at stangen som vist på filmen skal gå rett ned i en rett linje og midt gjennom foten. For å få stangen i en rett linje stiller dette krav til at du dytter hoften bak først, i stedet for å knekke knærne først. Tips! Skyv hoften bakover først, hold brystet høyt, stram magen, skap et buktrykk, og sett deg.
Steg nummer tre er dybde. Grunnen til at vi ønsker en optimal dybde, er at jo lengre du jobber, jo mer effekt vil du få ut av treningen. Du har sikkert sett flere jobbe i en halvbøy på treningssenteret. Dette er et no-no, med mindre det er en spesifikk grunn til at du gjør det. Jobb så dypt mobiliteten din tillater deg, og stopp gjerne før om du merker at overkroppen krummer seg, eller at du får en stor tilt i bunnen. Det siste steget vi skal gå gjennom handler om grepet. Når du holder rundt stangen, så anbefaler jeg at du tar tommelen over for å klare å rette ut håndleddene, og ikke hvile i fingrene. Dette gjelder spesielt i low bar, hvor man har en tendens til å gjøre dette fordi at skuldermobiliteten ikke er god nok. Hvis skuldermobiliteten ikke er god nok, og du føler på smerter, plasser hendene litt lengre ut, som nevnt tidligere i videoen. Da er det også lettere igjen å rette ut håndleddene. Abonner på kanalen for flere trenings- og kostholdsrelaterte informasjonsvideoer. Og har du noen spørsmål angående knebøy eller andre øvelser, legg igjen en kommentar, eller send meg en mail til oda@odasofiem.com.